Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Super Smash. Denne gangen tenkte jeg egentlig å spille online. Jeg tenkte å ta et par 1v1-kamper i denne episoden, og vi får se hvordan det går. Jeg har spilt en god del Smash, så jeg tror at jeg kan nok vinne noen matcher, det er jeg helt sikker på. Men for Glory vil si at da spiller man uten items og så videre. Det er liksom, det er deg og en bane mot en spiller da, og spilleren. Eller banen, men ja, er alltid flat. Det er alltid en flat bane, så derfor er det egentlig bare om å gjøre å være best, for å si det på den måten da. Ok, nå er det lenge siden jeg har spilt Smash, altså det... Det kan gå begge veier, kan du si. Jeg er da Link, og spiller mot Samus. For det som ikke skjedde det! Jeg har en kombo, se. Man kaster bomba, og så smasher man på, men den motstanderen jeg spilte med nå var veldig, veldig god. Pluss at jeg har litt sånn delay her nå. Litt på grunn av nettet mitt, tror jeg. Se her nå. Nei. Nei, du skal... Nei! Det der var feil av han, må jeg si. Shit, jeg kommer til å tape den matchen her, det er litt flaut. Det er ikke bare litt flaut, det er veldig flaut å tape en match i Smash. Det er ikke noe jeg vanligvis gjør, egentlig. Det er lenge siden jeg har spilt til å spille her, det må jeg innom da. Selv om det er dritbra. Shit. Åh, det var fulltreffer, det må jeg si. Den jeg spilte med nå, den Samusen, mener jeg, er veldig god. Han Geno, eller hva han heter nå. Han var ganske god. Og vi gjennomsnittlig bra Samus, kan man si. Rar. Men jeg har tenkt nå da, kanskje jeg burde spille mer Smash på kanalen. For det ser ut som at folk vil ha Smash. Det er veldig mange som egentlig har spurt etter det. Og da har jeg bare sagt, ja, det kommer snart, og så har jeg liksom aldri fått spilt inn, og så videre. Men nå gjør jeg det i hvert fall da. Akkurat nå mens jeg sitter her, så spiller jeg Smash. Så det er helt suverent det. Ok, skal vi se. Men jeg tenkte da at dere skal kunne påvirke til eventuelt de neste episodene da. Hvem karakter er det dere vil se meg bli? Det har jeg tenkt å påvirke litt, eller la dere få påvirke litt, men jeg skal la dere rett og slett bestemme hvem jeg skal bli, og så skal jeg ta noen enveien-kamper eller et eller annet, så ja, så kan dere på en måte velge hvem karakterer og sånn, da er dere på en måte litt med i serien, for å si det sånn, så det er ikke bare min serie, det blir også deres serie, for dere velger hvem karakterer, så sagt, jeg sa det kanskje litt for mange ganger. Jeg har en tendens til å gjøre det. Shit, nå ble jeg eid her da. Hei, det der var ikke lov. Åh. Ja, vi fikk i hvert fall tatt den en gang. Det er det i hvert fall gjort. Jeg tviler på at jeg klarer å ta han i en gang. Det er veldig vanskelig å kommentere og spille en smash samtidig også. Det skal også nevnes. Det er mye lettere når man sitter i ro og bare spiller. Nei, ikke Bamba! Samus, nå synes jeg at du har vært ganske slem. Men jeg bare sier altså. Jeg skuffer over deg. Jeg skuffer over deg, Samus. Nei. Der tappte vi, der tappte vi, ja. Da tar vi en ny runde, folkens. Vi snakker snart. Jævla Samus. Kanskje vi skal bli Ryu. Ryu, han er ny. Han må du faktisk kjøpe for ekte penger for å få tak i. Jeg er en ganske stor fan av Smash, og jeg tvilte ikke engang, jeg bare kjøpte. Men jeg har ikke fått spilt han nok, altså det kan jeg si. Jeg er ikke så veldig god med han, for rett og slett fordi jeg mangler erfaring med han. Så ja. Oi, nå kjemper vi mot Roy. Han må det også forresten kjøpe.
Men jeg tror Roy er han er en veldig bra karakter, kan jeg si. Han er lett å bruke, men det stopper ikke meg, vet du. Jeg vinner nok for det. Nei, nå ser jeg vinnersjanser her, altså. Det her ble bare veldig mye lettere motstander. Men det er jo samme motstander. Geno. Kanskje han har spilt Roy før. Ellers så er han bare veldig god med Samus og suger med alle andre, rett og slett. Det er mange sånne også. Litt for mange av de, tror jeg. Som bare spiller én karakter hele tiden. Det er ikke jeg så fan av. Jeg pleier å bli mange forskjellige, jeg. Rett og slett fordi da kan jeg kalle meg god i Smash når jeg først spiller Smash, og ikke bare kalle meg god med Samus, for eksempel. Eller god med Link, for den slags skyld. Jeg kan kalle meg god i Smash. Hadouken! Liker den. Hadouken, bitch! Han var mye lettere å ta nå, han Geno. Han var vist ikke så god nå. Han har nerda Samus, tror jeg. Bare spilt Samus. Hadouken, bitch! Der vant vi! Yay! Med to liv og greier. Det var gjennomført, det må jeg si. Men vi ses i neste runde, folkens. Nå, folkens, har jeg blitt Ness, som dere sikkert ser. Mest fordi at jeg vil teste Ness litt. Jeg er ikke sånn supergod med han, men jeg har veldig lyst til å bli flink med han. Jeg kan jo noen triks da, selvfølgelig. Som er litt sånn, litt fege, vil jeg egentlig si. Fordi, jeg kan prøve å lære dere litt grann av Ness-taktikken. Om jeg kan si sånn, Charge Charge er jo helt jævlig da. Nei, Charge Charge er bort B-angrepet sitt her. Ja, det er helt på trynet. Pick a fire! Greia med Ness er at hvis man treffer med den greia her, som jeg aldri gjør, så er det utrolig bra angrep. Det er sånn, du bare flyr ut av banen. Men først må du selvfølgelig skade motstanderen da, og det er jo det som jeg egentlig går ut på. Du må skade motstanderen nok til å kunne slå den ut. Kan være et problem til tider, men ikke alltid. Se nå. Pick a fire. Da er den støkk, og så tar du balltre, ikke sant? Det er den ene taktikken man kan bruke på på Charger, men på Ness. Se nå. Nei, det gikk ikke nå. Se nå. Ha det! Hvis det her hadde vært realistisk, så hadde jeg truffet inn der, for jeg traff faktisk hodet hans. Selv om Smash ikke skjønte det. Eller hva jeg skal si. Man er på en måte safe når man klatrer opp da, for hvis ikke hadde vært litt for vanskelig å spille, rett og slett, da er det en som bare kunne hatt skikkelig overtak hele tiden. Jeg lever ennå. Nå må jeg treffe. Jeg traff, men det var feil vei. Ja. Jeg er ikke så flink til å treffe med den. Det kan jeg vel egentlig innrømme. Skal vi se her nå. Så man bare gjør sånn. Nei. Dumme Charger, ass. Er dum. Alt for dum. Kom her. Det var faktisk nesten så jeg tok det, tror jeg. Nei, jeg skal få et kill på deg. Kom her, Charger. Kom her. Jeg tappte. Charger er veldig, veldig oppe da. Veldig oppe. Men vi ses i neste runde, folkens. Nå, folkens, er jeg blitt Ganondorf, som dere sikkert ser. Altså, erkefin til Link, kan du vel kalle han også. Nå er han Roy igjen, ja. Jeg vet ikke hvor god jeg er med Ganondorf, men alle er vel egentlig gode med han, for han er ganske OP, vil jeg si, da. Jeg vil påstå å si det, ass. Han har liksom sine moves, for å si det sånn.
Shit. Nå ble han brått god med Roy. Hva skjer med det? Nei, der kommer jeg meg ikke opp. Ok, nå ble han brått god, så det her må jeg gjøre noe med. Ha. Han er så sinnssykt mye raskere enn Gandalf han er. Men Gandalf er det... Ja, det er egentlig det i hele spørsmålet. Det handler jo egentlig mest om timing. Noe som ikke er lett når du sitter og kommenterer samtidig, det må jeg også si. Så, ja, jeg vet ikke hvor bra dette her går til å gå, altså. Det... Åh, nei! Så klarte jeg ikke å... Her kommer jeg da. Jeg må få et kill på deg, altså. Gi meg ikke før jeg får et kill! Og hadde den truffet, så hadde han flagget til himmels. Ai, jeg døde! Dør hele tida! Hele tida! Hei, vi får ta én siste runde, folkens, så vi snakkes om litt. Nå, folkens, har jeg blitt Fox, som dere sikkert kan se. Star Fox, som han også blir kalt. Ja, vi får se hvordan det går. Jeg klarer virkelig ikke å spille Smash og kommentere samtidig, altså det er helt sykt mye vanskeligere enn det folk skulle tro. Men jeg prøver å gjøre mitt beste her, det kan jeg si. Men du liksom, har man konsentrert på én ting, så er det selvfølgelig mye lettere å gjøre den tingen. Men ja. Rar, jeg må ikke ta på noe, tror jeg ikke jeg får lov til av mamma. Da tar hun fra meg Smash, for å si sånn. Når mora mi er internasjonal champion i Smash, så må man jo være god. Neida, mora mi er overhodet ikke det. Jeg tror ikke hun vet hva Smash er for noen gang, jeg. Men ja, det får være sitt. Eller hennes problem, kan jeg egentlig si. For det er et problem å ikke vite hva Smash er, altså. Det må jeg bare innrømme. Det er et verdensproblem. Det er verre enn... Det er verre enn ganske mange ting. Det er verre enn å stryke på skolen og sånn. Vet du ikke hva Smash er, så har du egentlig ikke noe poeng å leve. Dere vet i hvert fall hva Smash er, for dere har sett videoen, ikke sant? Så da... Dere vet hva det er nå, så da har ikke dere noen grunn til å være skuffet. Ah, se der. Å nei. Kom her, oi! Kom her! Ha! Nei! Royus! Nei, jeg tapte! Jeg suger! Nei, dette har vært Smash, folkens. Husk å trykke liker og foreslå karakterer jeg kan bli i fremtiden, så snakkes vi. Ha det bra!